politiet flagger opp I toppen her. Og vi ser at det var det dommerne drev og gravde ned. Det var denne båndmarkeringen. De må nøye til å holde seg over den. Så mister han litt trekken på banen her, Arne Johansen. Og høyt oppe. Mens du får den triste beskjeden at Arne Johannessen dessverre har fått bunnet på toppen, så Tor-Egil Torland I gang. Tar seg mesterlig gjennom første porten. Og det meldes fra Lightfoot-teamet at Arne har mistet driften, da det betyr at noe girkasse kan være litt av problemet. Vi får se Arne Johannessen igjen. Akkurat da det Tor-Egil Torland og bilen under Betty, som virkelig gjør sakene sine riktig her I bane 3. Og Tor-Egil Torland kommer til å lede også etter bane 3, og så blir han stående! Og så han forarrogant på toppen! Og da gir han seg, og nå taper Tor-Egil Torland poeng! Det alt jeg gjør. Sliter veldig nå, Tommy Løyter, han har ingen flyt, der han stående. Hvordan må det da om man gir seg, eller om man velger å prøve å rykke tilbake og prøve en gang til? Det kan han for så vidt gjøre I forhold til regelverket. Et rygg foran hver punkt. Neida. Ja, vi venter. Han har ikke vært gjennom porten siste fra dommeren her, så han må opp igjen. Og det prøver han seg på 2 minutter nå. Det venter han hos oss. Råsner bort I bakken. Så skal han forsøke seg igjen. Stadiet
Hoa Johansen, men det ser ut som det bra greit. Over tusen hestekrafter I denne bilen. Svær turbo, matet V8-motor. Og så blir han stående, og det blir ingen ledelse for Hoa. Gjør det da? Han får et rykk, og det fra... Nilsson som starter ballen I modifikasjonen. Kjørte ikke tidsbanen Erik Nilsson, så han ligger et stykke bak på lista. Men kjørte full bort I bane 2. Og nå jakter han sin neste 350 poeng, og vi hører at han pisker denne. Er det kun strafveier som gjelder, og så langt så det bra ut for svenske Erik Nilsson. Han sliter igjen I bakken. Vi husker at han hentet fart og hentet fart med Følsen-Svalkøring her I Kåne 2. Dette her kan se tøft ut det for svenske Erik Nilsson og Big Bonanza. Det vil seg ikke. Det er nok slutt for Erik Nilsson. Så langt så det I hvert fall storveis ut for Termination og Ketil Jonsen. Yeah.
Og gir seg vel, gjør han ikke det? Vifter med armene. Det et eller annet teknisk grunner. Forklar med og Espen Grønning dessverre. Ser det ut til. Neida, han har ikke gitt seg enda. Dette her, det kommer litt tøft for Espen Grønning, som ikke har til hensikt å bruke reversen enda I hvert fall. Han har allerede nå rygget en gang, rygget bare 20 centimeter, da det vel slutt. For et flagg, og Espen Grønning avslutter da